Og vi, altså, i, akkurat i åpningsprogrammet så er det veldig hyggelig å ha altså, to legender. Vi har hatt en, og vi skal ha en til. Sisse Kyrkjebø, hun har da slått diverse rekorder når det gjelder platesalg, og du kan komme med Teigen og med Madrugada og med Gitarkameratene, til og med kan du komme med. Ja. Men altså, Kyrkjebø solgte over 500 000 av samme platen i Norge. Det er helt utrolig. Og alle de andre platene til sammen så har hun solgt 500 000 bare i Norge. Så hun har en enorm gjennomslagskraft i Fedrelandet. Veldig bra. Vi skal se litt klipp fra Sissel. Første gangen hun synger en norsk sang på TV. Shine.